Altså, tror du han her ønsker å gå frivillig opp? Tror du kua her ønsker å gå frivillig opp bare? Ja, kom hit da, kua, tror du du ønsker det? Nei, det gjør jo ikke det, vet du. Så hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Nordavind, og i dag, folkens, så er vi tilbake på sonen, som dere sikkert ser. Vi er tilbake i Blaze Farm akkurat nå, for jeg hadde gjort en del ting offline, eller off-cam. Ikke offline, men off-cam. Jeg har gjort noe bak kamera når jeg ikke har recordet, kan vel si det. Det blir vel sånn, yes. Nå skal jeg ta og vise dere i dag, så skal jeg bare ta og vende på den blazen her. For i den siste så har jeg vært veldig opptatt av det å ha veldig mye enchanta ting. Det føler jeg at det liksom er veldig viktig, noe som hvis jeg skal stenge for deg, vi kan ta og slippe ned blazen her. Det spawner jo så mange blazes hele tiden her at jeg har jo ikke kontroll, vet du. Jeg sto her i hvert fall en times tid og kom opp til level 50, godt over også. Det var egentlig helt insane. Hvis jeg skal vinne på siste mann her nå. Kom igjen, der vet du, sånn, og så stenger vi for der. Supert, så skal vi bruke den her. Som at de blir slått litt, ja, så de blir, hva skal jeg si, de søffer litt, ja. Det kommer jo bare flere og flere, så vi må bare ta dem her, og så tar vi og så stikker etter det. Jeg får bare vente på dem her nå. Der er det sånn, og nå kan jeg slå av en gang, og da dør alt sammen instant, og da får jeg XP levels, samtidig som det kommer Blaze Rods her. Så det er jo bare toppers. Skal vi se, jeg skal bare ta og organisere litt her nå. Veldig viktig at ting er på stell. Det er selvfølgelig ikke min farm, men jeg låner den. Jeg gjør det, det må jeg få lov til. Ok, yes, 32 leveler fikk jeg det. Supert, skal ta og enchante noen flere bøker. Respiration og kanskje power og terreng. Ok, jeg kom ikke til der da. Ok, men yes, det går fint. For det jeg gjorde, det jeg dro hit, og så tok jeg og enchantet ned bøker. For det jeg ønsker nå, det er jeg ønsker armor. Det er liksom armor jeg ønsker nå. Armor her. Jeg vil gjerne ta og ha Protection IV og Blaze Protection og alt sammen. Det beste er på armoret. Men det må jeg selvfølgelig spare opp, og da må jeg ha en del leveler. Jeg må ta og putte inn dem her, der og der, for det var kista, og resten er mitt. Yes, resten av det her er mitt. Ok, men da vet du, da kan vi ta og dra tilbake. For at jeg hadde gjort en del ting, eller ikke, jeg hadde gjort en ganske liten slash stor ting som kommer til å hjelpe meg, i hvert fall veldig mye fremtidig. Skal vi se nå, hvor er veien, ja, den er her. Bare se om hvor vi får den. Så når vi kommer hjem, så skal jeg ta og så vise dere den. Jeg er på markedversjon 1.9.4 i dag, så den er oppdatert til det, den siste versjonen, så det har kommet masse nye lyder, det har kommet masse kule ting. Vi ser om vi finner noe annet, noen skelettene eller sånn da, noen Wither-skelettene, så vi kanskje kan få en hode av noe slag. Sånn Wither-skeletten school, det er noe jeg trenger. Det er noe jeg trenger, for da kan vi lage beacon. Jeg tenker det at veldig snart også, så skal vi ta og lage en Wither-skeletten farm. Eller vi skal ta og markere et område hvor det spawner Wither-skelettens, og så skal vi ta og frem til å spåne, og så skal vi ta mange, og vi får takke looting 3 sverd. Vi skal rett og slett være veldig mektig på det med armor og sverd i alle fall. Det tror jeg skal komme godt med. Så ser vi at foggen, altså det skjer jo ikke så veldig langt, for at det er fogg på, det er liksom det tåke, og det er jeg ikke glad i. Jeg er mer glad i at det er vekk, men det er ingen innstillinger, det gikk opp til fine til 1.9.4, så sitter jeg får det ikke vekk, og jeg kan kanskje skru opp render distancen litt mer, men vi skal ta og ha den på det vi har den på akkurat nå også, for vi er veldig snart hjem, og da trenger vi egentlig ikke noe mer, det er bare inneder, det er liksom, det er litt krise, det er litt ille, men vi er i hvert fall snart tilbake, så da gleder jeg meg veldig mye til det. Men det som er ting som jeg har gjort, det er at jeg har laget en fiskefarm, som dere sikkert ser her. Det er veldig mange personer som har laget den, og det har jeg også gjort. Og dere aner ikke, folkens, den tingen her, den her er ulovlig OP. Se her da, Power 3, Mending, Flame, Infinity, Flame, Power 3, Mending, Mending. Det er liksom, det her er syke enchants, det her er helt sykt. Her får vi Power 3, Power 3, Protection IV, den her skal jeg ha. Protection 3, den skal jeg ha. Knockback trenger jeg ikke noe. Protection 3, det er så sykt open her, altså dere aner ikke. Det er helt sinnssykt. Sharpness, Breaking 3, Protection 3 har vi her også. Infinity Power IV, det går fint. Fire Protection og Fire Aspect 2, det er helt sinnssykt, det er helt crazy. Hvor bra det er, det her er ulovlig oppå, vet du. For dem som lurer på hva mending er, så er det at når du plukker opp experience points, jeg kan ta og demonstrere folket faktisk. Mending tar vi her, sånn. For når vi tar og, skal vi se om vi får en XP nå, hvis vi tar han her nå. Der, skal vi se om vi får den. Hva driver du på den? Den er 9 av 64. Så hvis vi, skal vi se, der. Ikke det dør nå, sånn, der. Så hvis vi holder igjen fiskeklånen her nå og plukker opp experience points, så, den her for eksempel, så tar den automatisk og fikser seg selv. Så nå kommer den til 11. Det er ikke så veldig mye å skryte av. Det er ikke sånn supermasse. Det er ikke det. Men den, i alle fall, den reparerer den tingen du har da. Så du må ha en inventory mens du plukker opp experience points. Da får du ikke XP, men du får reparert det du trenger. Ja. Men det har jo gått tom for ord her. Men skal vi se om vi finner noen mer mobs her nå. Jeg vet ikke om hvor mye eller hva annet jeg kan få. Kanskje jeg har suttet opp og smeltet noe, for da får du vel XP. For når du har smeltet for eksempel iron ore til iron bars. Det er ikke iron bars, iron ingot det, vet du. For da får du få noen experience points. Her. Da fikk jeg den, og se her, nå har vi 19. Ja, det er ikke supermasse, men i alle fall, den blir fiksa. Den blir det. Så det holder jo i alle fall for min del veldig mye. Ok, dirt skal her, i alle fall nå har jeg fått meg et system på alt det her, så det er jo bare helt konge. Satt det her, ditten og datten, og ja. Men uansett, det er ikke det her vi skal gjøre i dag. Bøker må jeg vel ha en egen plass, kan jeg ta den her, kan jeg ikke da? Så det jeg kan ta og gjøre, det jeg kan ta og legge sammen. Jeg kan faktisk ta og legge sammen Protection-bøkerne jeg har nå. Kan jeg ta og søke siden jeg har en del experience points. Diamond, trenger ikke det her, nei. Ok, skal lage en, trenger en ny chestplate. Det koster 8, hvis jeg tar og reparerer den her til fullt nå. Hvor mye får jeg da? 1, 2, ok, det er billigere for meg. Det er billigere. For at jeg har Protection IV, det skal jeg ha her nå. Der, supert, da er den her veldig bra. Da er den her veldig oppe. Og så må jeg også ha noe som har Depth Strider, det må jeg ha på bootsen mine, på diamond bootsen. Så tar vi og klasjer dem her sammen. 6 stykker for den der. De er jo insane. De er jo syk. Ok, Protection 3 og Protection 3 klasjer vi det sammen til Protection IV. Sånn. Ok, det gjør kanskje ikke så veldig mye bedre. Ja, ja, ok. Der og der. Protection IV og Death Strider. Supert, nå har vi ingen lever igjen, og vi har nesten ingen diamanter. Vi trenger diamanter. Vi trenger diamanter, det gjør vi, så absolutt. Ok, men yes, jeg skal vise ikke hva Death Strider gjør. Jeg tar og legger det her en annen plass, jeg tar og legger det her, jeg. Men jeg skal vise ikke hva Death Strider gjør, først og fremst før vi tar og fortsetter på noe annet sprøtt. Hvis jeg nå går på vann her nå, så går jeg utrolig sakte. Jeg går ikke fort, det her er tregt. Det er veldig tregt. Men tar jeg på meg Death Strider, så går jeg dritfort. Da skjer jo ikke det. Dette går jo sinnssykt raskt. Åh, Jesus. Åh, herregud. Ok, nå skal jeg komme meg over her. Der. Åh, det går jo så fort. Det er altså som en båt, vet du. Det er også en chance som har kommet nå som gjør at det her blir is. Da du går på det, så blir det is. Da trenger du ikke båten, men altså isen den knuses, og det er ikke ekse lenger, skulle du si. Det er også en ny chance som jeg har veldig lyst til å ha med. Så da kan jeg bare gå over vannet, så blir det is. Det blir nesten som en sånn prinsesse, kan man vel si. Men ja, det er veldig sånn det er. Destrider har vi her, supert. Jeg skal ta og lage meg fullt iron gear. En ting som også jeg har veldig lyst på, det er at jeg har jo nå funnet... Jeg har funnet spadespawner og skrittenspawner. Da har jeg superlyst til å få tak i meg chain armor. For jeg synes det er kjempekult. Chain armor, det er veldig unikt i alle fall. Det der. Yes, for i dag, folkens. Nå kommer jeg tilbake her. For det vi skal ta og gjøre i dag, det er å ta og pimpe opp plassen her. Dette har dere ikke skjedd. Dette har jeg gjort off-cam. Jeg har tatt og laget 2 mer farms, så jeg kan doble produksjon. Eller tredoble blir hver, for jeg hadde en her nå. Nå har jeg 3 stykker, så da får jeg ekstra mange kua, og da blir det bare sweet. For baki her så ser det så veldig fint ut. Jeg måtte gjort det her siden at det var jo himla mange kua her. Det var kjempemange kua som jeg bare skulle prøve å få i 2 av hullene her. Og det kom så mange kua her at det var oversømt, og de ville jo ikke hoppe opp en blokk heller, så jeg måtte putte opp slabs, hvor jeg måtte dytte dem opp. Så det funket i alle fall helt til slutt. Det gjorde det. De kom seg i hullene, og det er... Ja, det funket. Men vi skal ta og designe... Eller ikke designe, vi skal ta og... Lage den plassen her litt mer stillere. Så det ser litt ut som at liksom... Det ikke er bare noe vi bare slurver unna med. For det skal vi se. Hva er det vi kan ta her nå, og hva vi kan ta? Dette funker vel egentlig. Vi må også ta og komme oss opp her i andre måte. Men jeg tenker at jeg må ta og fjerne det som ikke er så veldig... viktig eller noe som ikke er fint, så jeg skal ta og fjerne det her. Nå kunne jeg gjort det veldig godt med en beacon, og da trenger vi selvfølgelig å ta en Wither boss, og som vi selvfølgelig ikke har. Ja, som vi selvfølgelig ikke har, men yes, for at vi skal ta, og vi må jo bli dem her, vi må jo ta dem her, må jo lage barn selvfølgelig. Og da må vi ha en rask enkel vei på hvordan de skal klare å lage barn, og da må vi ha en enkel vei over. Så derfor tenker jeg at slabs er i alle fall en liten mulighet som vi må ta til nytte. Så når det ikke er blokker noe, så er det her en veldig, veldig fin måte på å lage en vei. Nå trenger vi ikke det her. De her går jo selvfølgelig litt langt borti her. De gjør det. Jeg tenker at jeg skal fjerne all unødvendig kvart som var her. I søren, hvordan kom det en creeper her? Ikke eksploder! Ikke, hvordan kom det en creeper inn der? Hvordan kom det? De spåner de mest tilfellige plassene. Det må jeg virkelig si. Det der er så... What? Hvordan kom det en creeper inn der? Spør jeg om. Og her mangler det en repeater. Her mangler det en repeater. Her mangler det en repeater, vet du. Hva, hvorfor, what? Hvordan spånet det en creeper inn der? Spør jeg meg bare. Det der var... Ok, yes, ok, hvordan, nei, bare glem det, jeg trenger ikke å diskutere, hvordan, spør jeg bare, hvordan. Ok, sånn, der, repeateren stiller her, supert, quartzblokken skal opp her, da må Q-en her passe, pass dere, sånn, der vet du, den skal dit, ingen unødvendige ting her nå, der, og så redstone, der ja. Der. Og da skal det funke. Skal vi se, skal bare ta og ødelegge her nå. Skal jeg ta og se om det funker. Så kommer det lave her nå, plasser på uten her. Da går det inn og ut. Inn og ut, og ja, vi må ta den her etterpå. Ja, den går inn og ut, ok, herlig. Da går det fint, da går det veldig bra. De er så å si fiksa der, på den måten her. Men yes, for at vi må jo også ta og... Det her er jo kista selvfølgelig, det er med å connecte her på hoppers. Jeg tenker at vi skal ta og koble til at hoppersen går... Skal ikke si inn i hverandre, men at den går sammen. Hvis jeg tar og fjerner dem her nå, og legger et lite hoppersystem, sånn at alle sammen blir samlet i den samme plassen. Vi får se her nå. Da trenger vi en del hoppers, vi gjør det. Da trenger vi en del hoppers. Der... det blir her. Hvor skal jeg ha hopp? Skal jeg ha kista her da kanskje? At jeg får alt sammen samlet hit? Eller blir det kanskje? For her er det jo det, ikke sant? Men tar jeg og gjør sånn, og lager noe mer stonebrick slabs her. Der. Hvor jeg har to flere kista, hvor de blir connectet til en hopper her. Eller, ja, det blir jo sånn her. Nei, det blir ikke tulla, det blir ikke sånn her. Det blir absolutt ikke sånn her, beklager. Nå holder jeg på å tulle, nå holder jeg på å være min egen boble, på å tenke for meg selv. Det er veldig bra at jeg gjør det, men det er ikke så veldig populært akkurat her. For at det som skjer da, det er at jeg må jo selvfølgelig koble til en hopper her nå. Den går under her, og så går den her, den blir på høyden hit. Og jeg er ikke sikker, men jeg tror ikke den kan gå oppover, altså. Jeg tror ikke hopperen kan gå oppover. Heller få sånn at den kiste her kan plassere en ned heller i stedet for. For da tar jeg og gjør det. Må vi bare fjerne her. Plassere inn. Trenger vi også mer hoppers. Bare gi svarte der. Ja. Sånn. Hoppersen her må gå en... Den må gå rett ned. Som blir... Fylt... Eller hvordan blir det her nå? Det blir... Hvis jeg går nå her nå, hvis jeg går fredfull her, så skal det være en kiste som blir der. Den skal være der. Ok, det sjekker så veldig fint ut på hopperen, men det blir sånn her. Det må bli sånn her. Hopperen skal gå inn her, og så skal det bli connecta. Ok, men da har jeg, vet du, da har jeg den. Hvor mange hopper trenger vi da egentlig? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Jeg mistet tellinga. Jeg mistet tellinga. Da tar vi 5 stykker. Vi lager 5 stykker. Det er kanskje en veldig tungvint måte jeg gjør det her på nå. Jeg vet det. Beklager til dere, alle dere som kan redstone og hele pakka. Jeg kan ikke det. Beklager så masse. Der, ja. Jeg må jo selvfølgelig... Kan jeg ta og gjøre sånn her? Sånn, da går den tilbake. Kan jeg gjøre sånn her? Da åpner den jo bare. Det blir liksom... Hvordan skal jeg gjøre det her da? Ok, beklager virkelig mye til dere som kan Redstone, til dere som kan det her. Ta gjerne og gi meg tips, det blir jeg bare glad for. For nå skjønner dere så det på den mest tungvinte måten på å gjøre det her på. Jeg er ikke sikker på om jeg kan gjøre det sånn her, eller om jeg kan gjøre det en enklere måte. Men for dere som kan Redstone, ta gjerne og så si at det er en bedre måte jeg kan gjøre det her, for jeg er villig til å lære så mye. Altså, all kritikk som dere gir meg, jeg er så villig til å lære det. På å lære ting. Sånn, der. Det må gå... Nei, søren nå. Nå gikk det over fjellet. Jeg kan gjøre sånn her da. Sånn kan jeg gjøre. Der. Blir det her riktig? Blir de her connectet? Blir det her riktig nå? Det må det være. Vær så snill. Og der. Den går ned. Her ja, ok. Så tar jeg nå og slipper ned. Sånn. Tar jeg og hiver ned. Jeg har seal touch på den, så det går fint. Yes. Tar jeg og kaster ned nå litt sten, eller jeg kan ta og kaste ned all spruce jeg har. Så der, sånn. Så går det ned. Går det da til kista her? Det gjør det, supert. 3 stykker kaster jeg, jeg kastet 2 stykker her også. Funker det på den her også? Oi, nei, nei! Nei, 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 nei! Du, det gikk fort, det der gikk for fort. Det der gikk fort, ha deg inn igjen. Ha deg inn igjen, ha deg opp. Sånn, der. Nei, det der. Fredrik, du er så dårlig. Fredrik. At det går an, ass. Jeg forstår ikke. Det er meg og Redstone, ass. Det er meg og Redstone i et nøtteskall uten like. Det er så typisk meg, det der. Det er så typisk meg. Åh, nå ødela jeg jo den der da. Fredrik, din tulling. Men den funker i alle fall, jeg vet det. Den funker, den fungerer. Jeg skal ikke ta og si noe på det, den fungerer. Den gjør det, jeg er happy for at den fungerer. Superbra, men jeg er en kløne på en annen verden. Åh, jeg fjernet den blokken der. Hvordan klarte jeg å fjerne blokken der? Altså, tror du han her ønsker å gå frivillig opp? Tror du kua her ønsker å gå frivillig opp bare? Ja, kom hit da, kua, tror du du ønsker det? Nei, det gjør jo ikke det, vet du. For jeg er jo så... Altså, jeg kommer ikke til å klare å få opp den kua her nå. Det eneste måten jeg skal klare å få kua her på nå, det er å gjøre sånn her. Der. Sånn at du skal få til å gå frivillig, være med opp meg frivillig opp her. Der. Så skal du få til å stå opp her nå, kompis. Du skal få til å stå opp her. Du tar tikkene, det gjør heller ikke du. Du tar tikkene. Dere skal stå her. Hvis ikke, så risikerer dere livet deres og døve. Hvis dere gjør det. Ok, dere brekk foten, og så dør dere. Rett og slett. Sånn er det. Beklager, brutalt. Men sånn skjer, ok? Nå er i alle fall det fiksa. Og nå skal det ned i hullet her. Ok, kua, jeg trenger hvete. Jeg trenger hvete for å ta og lokke dere. Ikke nå. Nå detter de sikkert ned hvis jeg gjør det der åpenlyst. Men hvis dere kommer her nå, der da, kom hit, kom til pappa. Nå han der brakk foten, så dere det, han der brakk foten og døde. Ok, du, kompis, du har i alle fall potensialet til det her. Nei, å herregud. Du detter ikke ned nå, du detter ikke, du går ikke ned der, du går ikke ned der, ikke ned. Søver nå. Ok, du har ikke potensialet, du ryk i dag. Ha det bra. Spruce, der og over og hele pakka. Så hvis du kommer her nå, ku, kom hit, ku. Jeg har ikke så diskutere med deg i dag. Du må komme hit. Kom her, der da. Kom til pappa. Kom hit, der da. Ja. Sånn. Så skal du ned her. Du skal ned der. Sånn. Supert. Og ikke ta og flytt på deg. Du står nede der, og du flytter ikke på deg. Fint, da er vi enige. Tara, takk, kom igjen. Ja. Og der har vi fikset det. Nordavinden fikser, vet du. Nordavinden fikser det her. Kjempebra. Da ser vi tilbake det her, og så er det bare å demontere det her. Det tok så lang tid det her. Det tok veldig lang tid enn forventet. Designingen av det her blir ikke så veldig mye av. Det blir veldig mye å fikse andre ting, skjer jeg. Det har vært godt 25 minutter. Jeg skal til Oslo i dag, så jeg rekker ikke å ta noe mer nå. Så jeg må ta og gjøre det her når jeg kommer hjem fra Oslo. Jeg må ta og gjøre det. Men i alle fall, det her blir ganske bra. Jeg har store forhåpninger, det her blir ganske bra. Jeg skal ta designen her en annen gang. Det blir en sikkert neste zoneepisode. Vi fortsetter sikkert. Men i alle fall, vi har kommet ganske langt, vi har det. Det er supert, alt sammen går ned hit. Quartzblokken som jeg mistet inn her, alt sammen. Skal se om det fungerer. Alt sammen nå. Den fungerer. Ja. Ja da. Vannet. Fungerer det? Det fungerer. Vannet her da. Vannet her fungerer ikke, og... Vannet her fungerer. Kjempebra. Ok, da vet jeg hva som er... Hva jeg må fikse på. Før jeg avslutter. Skal ta og lage en liten trapp her nå, opp hit, sånn at jeg slipper å drive på en ting. Den er connecta inn her. Er den en hakk for høy? Ok. Hva er det som er problemet da? Du har ikke vann inne. Ok, det er det som er problemet. Da skal den funke i alle fall. Skal vi se, nå skjer det store spørsmålet. Det fungerer, herlig, supert. Ok, der, hei ku, hei, skal vi se. Har jeg fiksestangen på meg? Det har jeg ikke, da tar jeg ikke meningen. Men hvordan kom han der ut? Ja, ok, speedrolle, gjør ikke det. Alright, så da tar jeg avslutt episoden her. Det har vært en veldig lang episode, så da har vi rekordet en halvtime nå. Jeg gleder meg veldig masse til med sånn, jeg håper virkelig du gjør det. Ta gjerne også legge en like, ta gjerne også legge en kommentar, ta gjerne også abonner. Så får du ha en riktig god dag videre i dag. Du får ta og kose deg kjempemasse. Det nærmer seg 17. mai, det gjør det. Jeg skal til Oslo om noen timer, jeg skal det. Så jeg gleder meg i alle fall, det blir vlogging. Jeg har kjøpt meg, jeg har kjøpt meg stativ, jeg har kjøpt meg alt sammen. Dette blir bra, det kommer vlogg 18. mai, tror jeg. Så jeg gleder meg veldig masse, jeg tar også gjør det. Så, men tusen takk for å stå på. Legg en like, kommenter, abonner, så får du en riktig god dag videre. Nok en gang, følg meg på Facebook, Instagram, Twitter, Snapchat. Snakkes vi der. Snakkes i morgen med en ny video. Ok? Ha det bra.